versus Maiden. Velkommen til sending nummer 500. Neida, vi har ikke kommet så langt, men vi spiller inn. I dag det meg. I dag det deg, Terje, og så har vi også... veldig hyggelig å ha... Hvor blir det av at... har vi sluttet med det da? At, har du hørt Mark Heavy I dag? Ja, jeg har helt sluttet å høre på Heavy, jeg. Jeg orker ikke mer. Okay. Orker ikke. Så nå er det pause... nå det fullt. Ja, nå det fullt, ja. Så helt til... Jeg må ha litt sånn... plass til Maiden kommer med nytt album. Ja, så du har tatt litt sånn... Du rydder litt i rekken der for å... Ja, og nullstiller meg selv litt da. Ja, så jeg helt sluttet med det. Men så som du prøvde å si, når jeg har hørt deg. Ja, jeg ville si hjertelig velkommen til Tore Bratseth, en av Vestlandets største... men 1,83 ja, da snakker ikke jeg om det som kunne snakket om det som henger mellom beina, men da tenker jeg på musikkinteresse, kanskje da har dere spesielt, men du vet jeg hører på mye. Vi har jo blant annet møttes i London, meg og Tore, når Tom Petty spilte der. Ja da, så vi deler også litt mer klassisk rock også. Klassisk rock, ja. Men nå er jo strengt tatt på Priest og Maiden klassisk rock. Ja, det kanskje det. Du blir vel lete 25 år. Amerikansk rock kan vi kanskje si da. Ah, okay, ja, det kan vi si. Eller bare rock. Det kjedelige. Men det er altså selveste Tore Bratseth som er her, og han er jo en legende både i Bergen og i verden, holdt jeg på å si. Kjempeentusiast, veldig glad i spesielt Motörhead og Twisted Sister, men egentlig tror jeg alt som er god. Alt som lager lyd. Alt som lager god lyd. Biler, og så motorsykler og så er han jo en av disse her, nesten grunnleggeren av black metal i Norge, siden han var med å starte Old Funeral for lenge siden. Spiller gitar i Bombers, Motörhead hyllest bandet. The Battalion, som et veldig flott band, der du på å spille tromme for tiden. Jeg har fått lov å være med der på tromma, ja. Det er fantastisk. Studfaust, sammen med Bård Eitun. Og, så han liker å ha Bård på trommer. Han liker å ha Bård på trommer. Ja, yeah, because then I won't be bored. Det er ikke du så. Tenk meg Bård. Yes. Og så var det en plate som jeg synes det er litt artig, som heter Desecrator. Der, var det en fra Gorgoroth som spilte der? Var det Roger? Ja, det var bare to. Ja, det var Roger Tiser, og så har du jo han som kalte seg for Tormentor. Tormentor. Og det var jo hele Bergen var med i bandet der. Ja, stemmer. Vi gikk jo bare inn og hentet medlemmer på garasje, og så gikk vi inn i Grieghallen og spilte inn. Ja. Og kriteriet for å være med og spille med at du ikke skulle være edru. Ok. Det var mange velger mellom. Men det er jo et veldig flott cover på denne platen, coverbildet på denne platen. Kanskje kan du fortelle litt om det. Ja, det var jo et vikingskip som 17. mai-komiteen i Bergen hadde satt opp på festplassen. Ja. Og det var, fant vi ut var jævlig tøft, sant? Så bare kledde vi oss opp minus klær på overkroppen. Vi må bare overkropp jo tøft. Og så sto vi der og tøfte oss så godt vi kunne med kniver og solbriller og litt sånn lær og nagler og sånt. Og selvfølgelig biceps. Og så fikk vi jævlig kjeft, så vi måtte komme oss derfra med det allerede nok knipser og bilder, ja. Så det var greit. For de som ikke er fra Bergen, så er det jo dette vikingskipet på festplassen med 17. mai. Det er veldig sånn, der har alltid alle 17. mai-talen og sånt å komme på. Så det, ja. det var jo en flott plass å ta de bildene der. Det var fest på plassen, kan du si. Fest på plassen. Så må jeg jo si at jeg har jo hatt en glede å delt scenen med Tore i de siste 20 pluss årene på den store heavy metal-festen på Hulen. Og der pleier du, Tore, å komme og avslutter med glimrende tolkninger av I Wanna Rock, Winner Can Take It, og av og til et par andre Twisted Sister låter. Ja, vi har vel hatt Shoot 'em Down med også, har vi vel? Det har vi. Ja. Vi gjorde litt Can't Stop Rock'n'Roll. Can't Stop Rock'n'Roll hadde vi. Faktisk. Så, ja. Det har vært en stor glede, og veldig mye, veldig, veldig moro. Ja, helt topp, og jævlig bra tradisjon. Ja.
Den, og jeg har vært i publikum. Du har vært i publikum. Og sunget med. Ja. Ja, ja, ja. Og hvis det, alt går i orden, så blir det Heavy Metal Fest i denne høsten her også. Så det får vi krysse fingrene på. Ja, det gjør vi. Det gjør vi. For at det går i orden. Men så, hvorfor Tor invitert her, Bård? Ja, det det sikkert, om det. Det det sikkert noen som... Det trenger ikke noen enkel grunn. Nei, altså det mer enn nok grunn til å bare være her for den og ned. Men du var jo inne på den. Så det kan vel, vi kan vel si det sånn, Tor, at du har Twisted Sister og Motorhead da, som de to som øverst kanskje på. På listen av favoritter. Ja, det min yin og yang som gjør at jeg har balanse i livet. Ikke sant? Kan du si. Ja, ja. Jeg har to tatueringer på kroppen, den ene motor og den andre Twisted Sister. Mm, og ja. Da føler jeg meg trygg, liksom. Da er sammen komplett. Ja. Ja. Sant? Og, du har jo hatt, ja, både med selvfølgelig med Dee Snider, truffet han gjentatte ganger, men hadde jo også noe audiens med Lemmy. Ja. Ja, han har så sikkert møtt, vet ikke jeg, ja, nærmere 20 ganger til preg. Ja, det såpass, ja. Ja, det var mer enn jeg hadde regnet meg frem til. Men, sant, og Lemmy som da er litt sånn gudfaren i hardrocken, må vi vel kunne si, sant? Og det er der denne troen kommer, liksom, eller sirkel dras da, hvordan... stiller Priest og Maiden seg i forhold til Motorhead. Ja. Var ikke det en av de spørsmålene vi stilte oss, og så tenkte vi at dette spør vi Tor om. Ja, og da tenkte vi sånn, jeg tenkte dette, og det hadde vært vanskelig å si, ja, Rob Halford er jo The Metal God. Ja, ja. Men Lemmy, han er jo i alle fall sidestilt i forhold til sånn figur som har veldig høy respekt i miljøet, og kanskje... Helt klart. Kanskje du regner den som litt høyere enn Rob Halford, kanskje? Nei, men altså, du vet at det er en veldig gjensidig respekt blant de bandene der, og de personene i de bandene der. Mm. Og når du sier Metal God, så er nok det sikkert helt greit for dem, for han har jo blitt spurt før i intervju, how does it feel to be a heavy metal icon, så svarte han bare, I have no idea, I play rock and roll. Ja. så per hans egen definisjon, så spilte han i et rock and roll band. Ja. Ja. Men uansett så er vi jo, vi elsker jo Motorhead, meg og Bård. Det gjør vi. Og nesten, jeg er sikker på at 100% av lytterne våre elsker Motorhead. Så vi har lyst til å utforske litt den her relasjonen som var mellom Priest og Maiden og Lemmy og Motorhead. Og andre gode historier som du har vært med på din vei fremover, Tore. Ja, nei, altså jeg, for eksempel så har jo Lemmy og Motorhead, de har jo coveret Maiden for eksempel, med The Trooper. På en sånn tributplate til Maiden som heter An All-Star Salute to Iron Maiden. Den kom ut i 2005. Der har de en fin utgave av The Trooper, og der har også Dee Snider Wasted Years. Som er en fantastisk versjon. Yes. Bare tenk til Dee Snider sin vokal, han flyter fint på den låten der. Mm. Ja, det kan jeg tenke meg. Shit, det har jeg aldri hørt om. Ja. Det må vi få med oss. Ja. Det må vi få med oss, ja. Og i tillegg så var det jo en tributeplate til Priest som heter Hellbent Forever, som kom i 2008, og der spiller Motorhead Breaking the Law. Ja, den har jeg fått med meg. Den har jeg hørt. Ja. Det er bra. Men Twisted Sister også coveret Breaking the Law i 1980. Den finner du på YouTube. Kult. Twisted Sister hadde faktisk ikke mindre enn 8 Priest-låter live i setet sitt før de ble store, når de var et klubb-pub-band. Wow. Husker du hva det var? Det var Breaking the Law, det var Hellbent for Leather, den ligger oppe på YouTube. Ja. De spilte Green Man Lishi, de spilte Heading of the Highway, vet jeg. Mm. Og jeg tror Living After Midnight. I hvert fall. De kommer på i farten da. Men det var 8 låter, husker jeg. Mm. Spennende. Du kan gå inn på JJ French sitt podcast. Der har han 1 time og kvarter med Rob Halford.
Åja, som gjest. Ja, og der blir alt det der belyst da. Åja, ja. Det var et godt tips. Ja. Da gjør det sånn at vi har dem igjen, så bare spiller vi inn den samtalen, og så gir det ut. Vi setter en sånn mikrofon inn til mobiltelefonen. Og så sier vi, her er vi en eksklusiv intervju av Europa-formen av KK French. Ja, ja. KK French. Du, Tore, vi lurer litt på hvordan ble du den Tore vi kjenner i dag? Altså, hvordan ble du introdusert til Priest og Maiden og for så vidt også disse andre heavy bandene i oppveksten? Der må jeg nok gi honnør til min far. Ja. Han reiste mye på konserter på 70-tallet, blant annet på Redding og sånt, og så Tin Lizzy og Aerosmith og litt forskjellig. Og han kjøpte en del vinyl. Han har samlet vinyl siden slutten av 60-tallet. Og deriblandt var jo det Black Sabbath og Zeppelin og til og med Motorhead og Sex Pistols der, sant? Og det var vel det første harde musikken hørte jeg av fatteren, faktisk. Ja. Men så var det en broren til han, Padden, som spilte trommer i Old Funeral. Han var noen år eldre enn jeg, han var født i 67. Og han kjøpte også mye vinyl, og han var den første som kjøpte Hell & Waits, husker jeg, oppe på Os. Ja. Med Slayer, for eksempel. Wow. Ja. Den må jo ha betytt mye for mange der oppe. Ja, og Sodom, en Sign of Evil, og masse tøft. Ja. Så broren hans, storebrors platesamling der. Så når det gjelder heavy og hardrock og punk, så var det fatteren og kanskje han Leon, som jeg fikk mest inn av. Ja. Samtidig, når det gjelder Priest og Maiden, Nattrocken 83, Dortmund 83, da fikk jeg dispensasjon av mine foreldre til å være lenge oppe, da var jeg 10 år gammel. Ja. Og de konsertene der med Priest og Maiden der, fy faen, det er fett, ass. Der var de så inn i svarte granskauen, og så tøft. Det var jo utrolig, jeg satt jo våken og så den samme der, og vi har jo vært inne på det før, at vi har det er lyttere som har sagt at vi burde egentlig vi en hel episode bare til den nattrocken for den var så jævlig tøff. Ja, Petter, Norma og Marius Møller, jeg husker jeg satt i sofaen og diskuterte mellom bandene, det var så fett. Det gjorde sikkert det oppe på Oslo, men på Knarvik, der spilte vi jo denne inn. Ja. Og vi satt og så den om igjen, så pauste vi når Marius Møller face i skinnboksen da. Ja, ja. På lei og så hjelp. Jeg hadde ikke videospillere da, men jeg spilte den inn på kassett gjennom, rett gjennom rommet, sant? Ja. Altså, jeg satte på rekke, og så satte jeg kassettspilleren foran TV-en når jeg spilte. Og så, ja, jeg var jo bare 10 år gammel da, så fikk jeg ikke fatt i alle låttitlene, så jeg husker jeg skulle skrive på kassetten, hjemmelaget kassett, sant? Og så fant ut senere selvfølgelig at han het Flight of Icarus, sant? Ja. Men jeg klarte ikke å catche hva den låten heter, så jeg skrev, det er nesten litt sånn flaut cheesy, men jeg skrev bare Laconigo, for at jeg klarte ikke å få med meg at det var Like an Eagle. Ja. Men da husker jeg hva låten var, liksom. Laconigo! Ja. Så det er noe jeg husker fra bandene der. Ja. Utrolig. Så, og spesielt skummelt var det jo når introen til Norman of the Beast kom der, når Eddie kom i røyk foran det hvite forklæret der, og hadde den spoken word introen før Norman of the Beast. Det var jævlig tøft og skummelt. Mm. Ja, nei, tvilsomt, det må jo være en av de største kulturelle happeningene i Norge, sånn med tanke på hva det fikk å si for hardrock her til lands. Ja, jeg tror det utløste en hardrock-flom fra Norge som endte i både black metal og kirkebrenning, og masse andre bra ting. Det var jo så mange andre bra band. Altså, du har Quiet Riot var jævlig bra, Def Leppard var bra, altså, alle band var jo, ja, alt var jo fett der. Ja, alt var fett der, liksom. Det var det. Men Ossi var ikke helt på, han var ikke helt på nett, husker jeg. Han så veldig sliten ut, og så spilte Jake Lee solo, og så kom han inn igjen, så han veldig lite sliten ut. Ja. Det var han helt en annen. Ja, han har fått litt oktesalt da, sikkert, eller noe sånt. Noe sånt. Jeg husker også at Ossi på den var veldig sånn,
nervös i bevegelsen. Jeg har aldri sett noen tatt ut og inn en mikrofon av en mikrofonholder så mange ganger så der. Altså, du, opp på det. Så han hadde sleit sikkert ut 14 mikrofonholder på det giget der, i løpet av bare noen låter, liksom. Han stolte rett og slett ikke på mikrofonstativet sitt. Og så glemte han det i neste sekund. Så, så kan men du, kanskje bare se litt om den der heavy band-miljøet som vokste frem da på Os på den tiden, som har fått mange legendariske band. Ja, så i hvert fall noen har fått kommet ut derfra. Ja, nei, det var jo en levende musikkmiljø i Os Rockklubb, så det den tiden der. Og en av de første heavy bandene på Os var vel Burning Heads, der Knut Jakobsen, som en stor Maiden-fan, spilte trommer. Og så hadde du vel en del punkband var det der, Rasputinene. Alt det der hadde utspring fra Os Rockklubb. De var vel de første punkbandet her fra Os som ga ut noe, liksom, på vinyl. Ja. Ut en EP der. Og så kom vi da fra Lysefjorden. Meg og Oliver Padden og holdt på med All Funeral. Og det var jo hardere enn det andre som hadde vært der, kan man si. Det var ganske harde saker. Ja. Det er jævlig tøft. Men vi øvde først i kjelleren til fatteren, og så var det Os Rockeklubb da. Ja. Etter det, i gamle Televerkehuset der, så ligger vi ved siden av brannstasjonen på Os. Ja. Så det... kult. Så da var vi en liten klan da, vet du faen. Vi var vel kanskje 7-8-9 stykker som var jævlig dedikert til å høre på musikk hele tiden, og samle vinyl, og finne ut av ting, kjøpe kerang og sånne ting, sant? Så... Men hva som var hovedinspirasjonen egentlig til Our Funeral, av de bandene? Nei, altså, vi hørte jo mye på tidlig Sodom der, Venom. Vi hørte jo på Slayer, men det var så hardt at vi forstod det nesten ikke når Raining Blood kom, for eksempel. Ja. Det var jo helt, vi satt jo bare og lo, for det var så jævlig brutalt. Og så var det jo, ja, vi hørte på Repulsion, husker jeg. Horrify-platen, Slaughter, Strappado-platen. Vi hørte på de første Metallica, de første Slayer, og selvfølgelig Motorhead, Black Sabbath, sånne ting lå alltid i bunnen da. Så, men vi skulle jo være så ekstreme, så vi fikk til. Ja, men av og til så var Priest og Maiden, var de litt gamle og kjedelige allerede da, eller var det sånn parallelt løp, liksom? Nei, altså Priest og Maiden var der også alltid, og vi kom jo alltid tilbake igjen til for eksempel kovren, altså platekovrene til Maiden, og de var alltid jævlig tøffe, så de ble jo studert opp og ned, og i Mento og Eddie og sånne ting. Og for all del, vi likte jo musikken veldig godt til begge band. Men når det gjelder inspirasjon direkte der, så jeg husker vi kødda litt på øving med Living After Midnight og Breaking the Law og sånt. Og. Men vi fikk ikke det skikkelig til. For da må du faktisk synge rent og sånt. Ja da. Men det er jo klart at da på den tiden man skal være så ekstrem som man klarer, så blir jo litt sånn, Living After Midnight blir jo litt sånn pyjamasrock, kanskje i forhold der og da selv. I forhold til Halloween, for eksempel. Ja, ja. Så det var, jeg husker jo selv at det var perioder der de tingene ble litt sånn, det var nesten litt sånn gamlis opplegg, fordi at det var liksom de nye harde tingene. Som, ja, ja, ja. Men siden jeg er litt eldre enn deg, så tenkte jeg aldri i det. Det var sånn at du var egen gammel allerede. Da var jeg sånn, ja, men Priest og Maiden, de gjør bra det. Ja, ja, ja. Nei, jeg måtte bare liksom snakke for meg selv her. Ja. Du, Bård, du har en protokoll å føre. Skal vi ta den rett og slett? Vi må ta den før vi går videre. Og det er jo sånn, Tore, her, at for protokollen sin del så må vi altså velge et band. Eller ikke vi har noe valgt for så vidt vi. Men våre gjester må velge Priest eller Maiden. Ja. Da må du svare. Altså, da snakker du om bandet som helhet. Sant? Ja, ja, ja. Det er sånn, dette er ikke din fagjury. Nei, nei, nei. Dette er sånn, når du får spørsmålet, Priest eller Maiden, tror jeg. Ja, Priest eller Maiden. Litt dagsformavhengig, men sånn i det store og hele, hvis du regner snitt på hele livet mitt, liksom, så havner jeg nok på Priest.
Det gjør jeg. Det skjønner jeg veldig godt. Dette må du huske å notere. Ja. Dette noterer jeg. Men apropos cover, så nevnte jeg, jeg alltid synes Maiden har tøffere platecover enn Priest. Ja, det sant. Og, ja, det det vel ingen som tror jeg krangler så fryktelig mye på. Nei, for dette har vi faktisk fått fastslått av en professionell cover-illustratør. Ja, det har vi også. Ja, som også veldig, som egentlig mest Priest-fan. Han har sagt at selv om Priest best, så coverene til Maiden bedre, i hvert fall illustrasjonene. Ja. Da noterer vi det, Tore. Ja. Det er bra. Men vi skal få lov å komme litt inn i detaljene her, tenker jeg, etter hvert. Ja. Ja. Men skal vi hoppe rett i topp tre låter og album, Bar? Ja, det kan vi godt. Det kan vi. Det kan ofte være utgangspunktet for en god samtale. Ja, det kan være. Skal vi starte med Priest nå da, kanskje? Tar du fra treie til første på låt og album? Ja, altså, fra treie til første. Ja. Det er en sånn der, litt sånn der love-hate låt nesten. Altså, Living After Midnight, den må jeg ha på en treieplass, fordi at det er en sinnssykt fet party-låt, og det blir alltid jævlig godt humør av når du har drukket en sekspakning, og du synger med, liksom. Ja. Og så er den litt cheesy. Ja. Sånn at den må være med, for det at man har jo av og til sekspakninger inne på oss. Det er sant. Og derfor, da er han en favoritt, liksom, der. Ja, det er jo flinke, Priest er jo litt flinke å balansere av og til midt imellom de tingene der. Ja, det er Priest en partylåt, liksom. Ja. Og så synes jeg det er en fantastisk video til den, når Rob Halford kommer inn med sykkelen, og så legger han ifra seg pilotbrillene før han skal liksom inn og synge. Det er liksom omvendt, sant? Ja, det blir tøft. Og så i midtpartiet bare så kommer han fram baby for you, sant? Og så går han rett bak til Dave Holland og så får han opp litt, og så rett gonna blow you, og så den der interaksjonen der, gull. Det er sant. Ja. Maiden har ikke den type partylåter i samme grad. Det må vi ha kunnet si. Ja, ikke, det blir jo ofte party av Maiden-låter også, men jo, det men ikke samme ikke sånn som der låten handler om at det skal være fest. Ja, nettopp, forstår hva du mener. Altså, det er kun fest for festen sin del, liksom. Ikke noe dypere materie enn det, liksom. Og det synes jeg er charmerende deilig. Ja, det er på sin plass. Ja, absolutt. Nei, og så nummer to da, så må jeg vel ha Exciter. For det at Stein Klaas var den første fullengda LP-en jeg kjøpte for egne penger. Aha, kult! Jeg tipper det var kanskje 8-9, kanskje, noe sånt. Det er jo noe med, det er jo en milepæl i livet. Ja. Og i hvert fall når du ender opp med å kjøpe så mye vinyl som du har gjort opp igjen, så husker man jo den første. Skulle nesten være på luksusferden. Ja. så den har en sånn stor plass i hjertet Exciter, og jeg synes jo det var, for å knytte en anekdote til den låten, og så her i 2019, så var meg og min kjæreste Louise til Færøyene, og så de Snyder live solo der, i Torshavn. Og da brukte de Snyder da Exciter som intro til publikum, og jeg hadde jo privilegium av å, eller vi hadde privilegium av å være nærmte han, vi hadde backstage-pass og sånne ting, så vi fikk se når han hoppte og kickboksa, og sang med å varme opp vokalen sin til Exciter-låten, da. Wow, for et ting. Ja, det var helt, alle shit. Treningsstudio, fuck off, liksom, sånn skal det høres. Altså. Og så, der var han jo i modus på grep på scenen, så jeg sa ingenting til de snøde om, men etterpå så sa jeg, synes det var fantastisk at du hadde Exciter der, liksom. Men inn i hodet mitt sa jeg, så I didn't hear stand by for Exciter. Jeg sa jeg hadde inne i hovedet mitt stand by for de Snyder. Stand by for de Snyder! Siden det, så det er det vi synger med på der. Ja, det skal jeg også begynne å si. Ja, veldig, veldig bra. Ja. Så, det synes jeg nesten som det kunne vært nesten høydepunktet på hele konserten. Det, å få med seg warm-upen der. Ja, shit. Ja, det var kult. Ja, det var fantastisk øyeblikk. Så jeg bare tenkte meg selv, fy faen, så heldig jeg er for å få se dette her. Jeg bare, wow, helt enormt fett. Men tilbake til låten, så er jo det, er det
nesten den hardeste låten Judas Priest har skrevet eller gitt ut når den kommer. Ja. Eller? Ja. Jeg spør ikke. Det var ganske hard for den tiden. Rask, og de, ja. De doble stortrommene da, de var ikke innarbeidet heavyen på den tiden. Altså. Nei. Det var bare sporadisk her og der med, med det huet og sånt. Og var det liksom, her var det jo beinkjør på disse stortrommene. Ja. Trommeintroen her, tikk, det jo jævlig tøft. Ja, så det... Og så, hvor høyt går ikke Rob Halford i sluttrefrenget? Ja, helsig. Ja, det... Der kan knuse glass, altså. Ja. Nei, men kanskje det var med på å peile deg inn på veien til det enda hardere, da, Tore, når, uten at du kanskje visste det. Kan være, det kan være, altså. Så, og på den platen også, så jeg veldig glad I coverversjonen, Better Than You, Better Than Me, så spukket ut av det. Jævlig stilig låt. Tøff versjon og tøff låt. Ja, og ja, den platen har en spesiell plass hos meg. Ja. Det har han. Men på nummer en så har jeg jo en hit og klassiker, Breaking the Law, da. Ja. På grunn av riffet så jævlig catchy og videoen og teksten så jævlig 80-tals liksom altså du kommer helt sånn out of proportion sånn en Cadillac I London liksom og så måker du inn til en bank med instrumenter og så raner du banken med instrumenter og så går fan meg safen opp og der ligger det gullplaten og venter altså hvem som gjør ikke folk I dag Og det så jævlig tøft. Ja, og når han drar opp de der, barsene liksom, på maskinen. Ja. Og til og med når han har kommandert alle ned på gulvet, så går han liksom ned til dem og forklarer dem liksom, med teksten. Sånn og sånn. You don't know what it's like! Det så jævlig tøft. Nei, det sant. Det er noe eget, noe voldsomt stilig, uansett hvordan du snur og vender på det. Selv om det jo kanskje blitt litt sånn cheesy og litt... Han jo litt sånn I helspilt på sett og vis, men det jo ikke låten sin feil. Mm. Helt riktig, ja, sånn det. Det sant, det ikke låten sin, altså Ace of Spades motorvei, hvor mange plasser blir ikke den spilt akkurat nå I verden, liksom. Ja. Sant? Men allikevel, så det ikke låten sin feil. Nei. Det ikke. Det låten feil, for det en god låt. Det, skal man, det må han bare leve med. Det må han bare leve med. Låten vet ikke at han så god. Vet han ikke. Nei, det vet ikke låten. Nei. Det folkene rundt som låten hører på. Låten handlet I god tro. Ja, det var... Så, men albumet, det, hva blir det da? Sånn hjerterotsmessig så det Stein Klesmer for det var First Love for Prince liksom. Og så blir det jo selvfølgelig British Steel. Og så blir det jo Killing Machine eller hvilket land han ute I. Hellbent for Leather, sant? Hellbent for Leather Killing Machine. Ja, så to sider av samme sak. Ja. Two sides of the coin to choose from. Ja, her kommer vi inn på Kiss. Ja. Vi kommer alltid inn på Kiss her, altså. Ja, det vanskelig å unngå. Ja. Det var kult. Det var veldig bra. Ja. Så la oss høre på Maiden-låtene dine. Ja, jeg jo veldig fan av tidlig Maiden da. Men vi skal gå fra 3-1, sant? Ja. Og da tror jeg må gå på Ratchild som nummer 3. Den synes jeg det nesten litt sånn at hvis du hadde tenkt at Motorhead hadde spilt den så hadde, kunne det faktisk nesten vært ja, det jeg enig I ja, litt grann på den twitchen der liksom ja. Den har litt litt sånn annerledes rytme hva Maiden kanskje ble kjent for etter hvert I hvert fall og sånt ja. Og annet, litt sånn annet tyngdepunkt hvis det går an ja, så ja Det sant. Så den jeg alltid veldig glad for å høre, uansett sammenheng. Ja. At, Wrathchild og ja, Wildchild med Wasp for den saks skyld. Det ikke så langt unna. Child in Time. Devil's Child. ja. Og så, ja, nummer to, så faktisk låten Iron Maiden. For jeg synes den jeg liker sånn statement-låter. Ja. Our maiden's gonna get you, no matter how far. Altså, jeg liker den der enkle greie beskjeden, og noe alt annet, det helt uvesentlig. Det liksom samme opplegget som vi siste, you can't stop rock and roll, det statement. Bam! Ja. Så den jeg glad I, og det jo også en veldig tidlig maiden-låt. Ja. Han var vel på Sonos Tapes
Jeg synes det der er litt interessant med band som har låter som oppkalt etter bandnavnet. Ja. For det er jo hvis den låten blir dårlig, ja, så er det, da sliter du liksom. Ja, da sliter du. Men sånn, Motorhead-låten er jo en klassiker. Ja, Maiden-låten er en klassiker. Manowar, Born to Live Forever. Manowar. Til med Kvelertak sin Kvelertak-låt, den fungerer på dine. Det blir sånn at den tar jo slutter å sette med. Altså. Det er litt sånn du går på dypt vann når du skriver en låt som heter det samme som bandet. Men du tar en sjans. Du gjør det. Men for Maiden så fungerer det i hvert fall utrolig bra. Jeg prøver ikke noe i farten, prøver å komme på eksempel på det motsatte, men nå klarte jeg ikke. Nei, vi trenger ikke å bruke tid på det. Men den finnes nok der ute også, en sted. Ja, du har en sånn her, der safer de da, Running Wild, Prisoner of Time. We are running wild. Ja. De safer liksom. Ja, de safer litt der, kanskje. Kanskje det. Ja. Halloween, kanskje, når vi var inne på det tyske. Ja. De har jo en låt som heter Halloween. Ja, jeg skjønner det. Ja, kanskje det. Ja. Ok. Ja. Kiss også var jo nesten det. De også lurte seg litt med Kiss in Time. Ja. Kiss in Time. Men det var vel en coverlåt? Jeg tror det var en coverlåt. Nei, nummer en for meg blir Number of the Beast. Ja. Sikkert også mye på grunn av den. Det tidlige barndomsminnet for den Dortmund Nattåken 83 der. Når spøkelse Eddie kom i røyken og foran forvaringen der, det gjorde inntrykk. Ja. Og knusetøffe riff, jævlig bra vokal av Dickinson der, altså, og teksten er kul, altså, veldig mye klassisk. Alt klaffer liksom. For, ja, for Maiden, det er en 100% låt. Liksom. Og du kan nesten si at Number of the Beast er jo nesten Maiden sin Breaking the Law, nesten. Ja, sånn, signaturlåten er den som, alle vil jo høre den da. Jo, det er sant. Så, det merker du, når jeg spiller den i coverband, så er det jo, folk tar fyr med en gang de hører han har, Wow, do you. Ja. Ja. Nei, men kult. Men da er det vel en, du har vel et album også, da, Tore, som du vil trekke frem fra Maiden? Ja, altså, når det gjelder tre Maiden-album i plassering, rekkefølge, så kanskje, altså, da tror jeg tar Killers på nummer tre, og så tar jeg Peace of Mind på nummer to, og Number of the Beast på nummer en. Ok, ja. Sånn blir det, for min del. Ja, men det er fair enough. Det var et par ting som relaterte til Dortmund der også, faktisk. Ja, og så kommer jo Brødrene Dahl senere med Dortmund Vartehalle. Nå er det ikke vits at jeg sitter og dreger ut i tida. Det skal skje spanende ting der nede i Dortmund. Akkurat, det var bra, altså. Så nå skal vi prøve å knytte disse tre, da, altså Priest og Maiden og Motorhead litt sammen, rett og slett, ved hjelp av. Ja, du må ha Twisted Sister med også. Oh, Twisted Sister, ok. Vi tar med Twisted Sister. Ja, han har vært med så langt. Ja. Så det er jo ingen grunn til å kaste de av toget nå. Nei, det synes jeg ikke vi skal gjøre. Ja. Men du har jo da allerede nevnt coverlåter som har vært gjort. Sant? Der Twisted Sister og Motorhead coverer både Priest og Maiden, sant? Ja. Da ser de på en måte litt likt, da. Og jeg har ikke hørt alle disse versjonene, det skal jeg ikke ærlig innrømme, så det har jeg noe å se frem til. Har du noe glede oss til? Ja. Det er masse sånne rare ting på sånne tribute-plater, vet du. Så plutselig så har du en artig mix av musikere og artister, sånn, som gjør en interessant versjon. Ja. Noen ganger går det rett flukst til helvete, men noen ganger så treffer de bra, liksom. Har du hatt noen nær Priest og nær Maiden opplevelser? det har jeg faktisk. Hvordan var det? Nei, altså, det var vel i 2015 på
Rockfest Barcelona. Og da spilte jo Priest der. Og da husker jeg klart å hukke fatt i Glenn Tipton, så vidt. Men han ville egentlig være mye i fred, men så møtte vi også, vi fikk tatt et bilde bare, liksom, og si lykke til med konserten i kveld, liksom. Og så Ian Hill, det fikk vi møte der. Og, men han var litt mer snakkesalig, han var jævlig kul. Jævlig old school, stabil bauta, han står der, som han alltid har gjort, liksom. Britisk. Ja, britisk, ja. Med det der 2,5 liter glise sitt, så, ja, ja. Så det er jævlig, jævlig bra type. Stabil som et fjell, vet du. Herlig. Ja. Så det var gøy, og fikk sagt tusen takk til han for all bra musikk. Og, det er viktig for meg å si takk til dem, liksom. Ja, ja, det tenker jeg også. Ja. Vi har hatt mye glede, av de bandene, altså. Ja, når det gjelder Maiden, så var jo sjåfør faktisk for Paul Janne når han spilte her i byen i 2002. Ja. Oi. Og da ja, han kjørte ikke selv. Nei, det skal jeg hilse. Heldigvis. Det skal jeg hilse og si at han ikke gjorde. og han satt jo oppe på Scandic Hotel rett over for gamle garasje der, og det var noen fans som så han, og signerte litt plater og sånt, og Knut Jakobsen fra Os fikk være der og signerte en del, og Torgrim Møyre var jo der, vet du, og og sånt, og da typisk ikke organisert skikkelig hvordan de skulle komme seg til Flesland. Og det var helt tilfellig, jeg fikk spørsmål, liksom, ja, hvordan skulle de komme seg ut der, hvordan er det taxi, bussen, jeg kan kjøre, jeg bor jo rett oppi der, liksom. Ja, og da hev jeg Paul DiAnno og Lee Hart, som var manageren hans, for øvrig vokalist i Fastway, som spilte med Fast Eddie Clark i Motorhead. Så der har du en collection der. Ja. Og da fortalte jo Paul DiAnno at det var punker han var. Han prekte bare om punk og Ramones og Pistols og Sham 69 og sånt, utover til flyplassen der, husker jeg. Ja. Så, og så spanderte han kaffe og cola på meg på den gangen Luftens Baron, så det heter på flest. Han drakk øl. Ja. Så det var jo koselig. Ja. Fire cola for Luftens Baron. Ja. Han ville ha selskap helt til han dro, tydeligvis. Ja, det var litt, de visste ikke hvor vi skulle gå, vet du. Nei. Det var små surren. Ja. Så der og der. Det var jo liksom nesten som Luftens Baron og Aces High. Da var det nesten sånn der Maiden-koppling. Det var jo det, på en måte. Du finner alltid en connection. Ja. Du bare associerer riktig. Ja. Det er sant, da. Så det var jo artig. Og så ellers ja, det var jo på Gjerdrum. I 2013 så hadde han, Jon Forhenger, han hadde arrangert en kveld med både Paul DiAnno og Blaze Bayley, som skulle spille Maiden-låter da. Og tenkte jeg, er jo veldig glad i ordspill, sant? Så da hentet jeg meg en kopp kaffe, og så gikk jeg bort til Blaze Bayley sånn at jeg hadde drukket kaffe med Bayley. Men det er king of the dead joke. Og det tok jeg bilder da, sånn at jeg har det bildet. Det ville jeg nesten få lagt ut. Forvist til verden. Ja. Ja, de passer jo rett inn med den figuren som jeg har på her i hele Folkensen. Ja. Jeg lurer på dette med turnering sammen, sant? Det er jo band fra samme perioden, fra samme land, og naturlig nok sikkert har vært i omgangskassen til hverandre de siste 30-40 årene og sånt. Så, hvor ofte har de turnert sammen, Priest og sånn? Jeg vet ikke om jeg skulle vite alle. Jeg har ikke koll på absolutt alle, det har jeg ikke, men jeg vet, de og Maiden Motorhead spilte jo en turné i USA i 2003, den var ganske lang. Testament Judas Motorhead 2008 var en lang turné. Og så hadde de en tur som heter Operation Rock'n'Roll i 1991. Ja, den står de i boken til Robert Halford. Stemmer, det var litt... Det var ikke han fornøyd med. Nei, det var liksom fiasko-opplegg. Ja, for han var jævla dårlig form da. Altså sånn mentalt. Han prøvde å komme seg ut av litt rusproblemer og sånt. Ja da, det var jo rett før han ga seg omtrent. Ja. Og der var jo Judas Motorhead og Alice Cooper da. Ja. Og så... Har du jo, så sent som i 2015, så var jo Ozzy Juice Priest og Motorhead på en Sør-Amerika-turné. Ja. Og der
sier jo Rob Halford i talen til begravelsen til, til Lemmy da, da, at det var, når de skulle gå hjem fra flyplassen der, så hadde de et sånt moment da. Mm. Da tok han og holdt han Lemmy i hånden, for at han syntes han så litt sånn frail ut. Mm. Og så kysste han på kinnet, og så spurte han om å få ta en selfie med Lemmy. Og den har jo Rob Halford lagt ut selv. Ja, ja, det var det i boken også. Ja, det var det faktisk i boken, ja. Ja. Den talen, jeg satt jo og så sikkert som kanskje flere rundt bordet, jeg satt jo og så i denne direkte sendingen av den, av den begravelsen til Lemmy, og det, jeg synes jo det var en, det var jo en av de talene som traff meg mest. Ja. Det var en veldig bra tale med, av Rob Halford, altså. Det var det, full respekt. Det var det, det var det. Var det. Så der, der må jeg si et poeng til Rob Halford. Ja, det var personlig og flott altså. Ja, det var straight from the heart. Det var ingenting tilgjort der liksom. Det, var, det var skikkelig. Jeg så selvfølgelig hele den begravelsen selv. Jeg så den i London, for der hadde de en halvoffisiell seremoni da. Ja. De hadde blokkert en pub og kun inviterte fikk lov å komme inn der da. Så da Da var jeg faktisk der med datteren til J.J. French. Han spurte om jeg kunne sørge for at hun kom seg trygt hjem og sende hun i hans sted, liksom. Ja. Hun ringte J.J. til meg. I see you in London, Lemmy's Memorial. Can Samantha come with you? Can you take care of her? Helvete. Klart. Klart det. Og jeg husker det var en veldig, veldig spesiell kveld. Uff, han er veldig emosjonelt å snakke om. Jeg inviterte en nabo, så vi satt med øl og, og satt så, så der, og så prøvde å ikke grine, siden jeg kjente ikke naboen så godt. Nei. Så, men Motorhead har turnert oftere med Priest enn med Maiden, som, som visste vi kan se. Ja. Og, men de har gjort en del festivaler sammen da, veldig tidlig også. Det var en, det finnes en trippel bootleg som heter Heavy Metal Holocaust. Og den er med Maiden og gammel bootleg. Den er med Maiden og Motorhead og Black Sabbath og et par andre band. Pure Heavy Metal Holocaust da. Ja, sånn litt i mortal inne i bildet her. Ja, og den, hva var det den het? Den het Atomic Assault Festival. Det var, jeg tror det var en veldig tidlig Maiden-gig egentlig. Jeg tror det var første platen som hadde kommet ut. Det var ganske tidlig. Og så finnes det jo også noen merkelige bootlegger med Motorhead og Maiden. En Motorhead-bootleg som heter Purgatory. Okay. Og så er det bilder av halvparten Eddie og halvparten Motorhead HB. Ja. For dette, det var en gig de spilte sammen i 81. Ja. Liksom. Og så Maiden utleggende og samme, der er det motsatt. Liksom. Ah, ja. Jeg tror den heter Bomba eller noe sånt. Ah, ja. Okay. Ja. Full forvirring. Ja. Så da må du inn på disco, så hva faen gjør vi her da? Liksom? Så må du holde tunge bein til munnen for å få til alle. Ja. Så det, at det er nok sikkert en tettere relasjon mellom Priest og Motorhead enn Maiden og Motorhead, tipper jeg. Ja. Men jeg vet jo også at når Lemmy døde, så gikk jo Maiden ut med et offisielt statement der de fortalte hvor glad de var i Lemmy, og they don't make them like you anymore, og dette her. Så de hadde en sincere respect. Og jeg har jo hørt at Lemmy også har snakket varmt om Maiden. Fantastisk band liksom, og aldri hørt noe annet enn positivt fra det. Nei, det holder liksom. Det var så, bra. Så, ja, men det er jo noe med det, ja, når de alle er britiske og de kommer sant, samme generasjon med eller andre og alt og sånn at de var jo med på den samme reisen på sett og vis. Men det trenger ikke være sånn, fordi Bruce Dickinson, han liker noe å erte opp Europalforhold av og til. Ja, og slenger litt drit i det, og Rob Halford biter aldri på. Nei. Men Bruce Dickinson gir seg ikke. Men jeg har ikke kunnet sett at Bruce Dickinson har slengt med lipover mot Lemmy. Nei. Det tror jeg. Han holder seg for god for men, det. Men hvem tør det? Nei, det finnes en video på YouTube, det er live. Studiointervju, og så får de snarere live inn på en skjerm. Og der er Bruce Dickinson i studio. Det er rett
jeg tror det er nyttårsaften eller noe sånt, 85. Og da preker de med Dee Snider live på skjerm, og så skal Dickinson da kommentere på Dee Snider etterpå. Og da har han en sånn der esel, og så later han så esel er Dee Snider når han preker, liksom. Jeg tror det var bare på YouTube, hvis du vil inn og se det, så bare skriver du Bruce Dickinson, Dee Snider 1985, så får du opp. Okay. Ganske vittig. Men var dette, skulle han liksom disse litt? Nei, jeg tror det var liksom... Skulle han være litt morsom på resten postning, eller skulle han være morsom? Nei, det var vel litt sånn etteraping, tror jeg, liksom. Så det var ikke noe ondsindig. Okay. Det var det ikke. Nei. Synes han at Dee Snider snakket litt mye? Sånn, det var litt påskrudd, kanskje. Ja. Engelskmennene synes jo ofte det er amerikaner, at de snakker litt vel masse i forhold til det som de er vant til. Ja, litt mye bla bla bla. Ja. Men Twisted Sister, har de vært på noen turnéer med enten Priest eller Maiden? Vet du noe om det? Ja, det har de jo med begge band, og en del enkelkonserter tidlig også. Der er det jo en litt interessant sak fra, jeg har skrevet meg ned datoen her, det var september den 8. 1979, så spilte Twisted Sister og Judas Priest en konsert sammen i USA. Og det var her var jo lenge før Twister var store. Det var bare et par måneder før de hadde gitt ut sin første single. Sant? Men de var stor som barband. De trakk 2-3 tusen stykker i USA, allikevel, på pure reputation. Og da sier J.J. Franske et resten i Twister at de ble så inspirert av Priest den kvelden der, at de skrev ned alle forsterkere navnene de brukte, og alle innstillingene på knappene. Og så sa de at neste gang så skal vi ha det utstyret og sånne innstillinger, for denne Priest-sounden der var helt fucking genius, liksom. Så det er ganske hard og tøff. Ja, det er veldig kult, da. Kul historie. Ja. Og det, hvis du går inn på JJ sin podcast, så, når han snakker med Rob Halford, så hører du at Rob Halford blir rørt av den historien der, liksom. Ja. Men dette er veldig kult, for dette, det som vi har snakket om tidligere, det er jo at lyden på Priest-platene, sant? De jobbet jo med på en måte å skru hardere lyd og sånn på Fastain Class og Killing Machine, og så ble det sånn, det var jo en sånn lyd som ikke fantes i hardrocken på den tiden. Nei, de var pionerer på sounden til hardrocken. Ja. Ja. Og da er det jo utrolig kult at dette kunne jo ikke Twisted Sister la være å merke heller. Nei. De skjønte, ok, dette her er... Dette er lyden av ekte heavy metal. Ja, det forstod de. Rett og slett. Og de coveret jo allerede litt Priest på den tiden. Og de var jo helter for Twisted, liksom. Ja. Så de sier jo selv at Twisted sin main sound, det var AC/DC sine blues-influencer, men Judas Priest sine heavy metal-influencer. Så Twisted låg seg, spesielt på de tidlige platene, hvis du hører Under the Blade, You Can't Stop Rock'n'Roll, så er det litt sånn blues og heavy metal. Ja. Så det makes sense. Ja. Men de kan ikke si det samme om Maiden, da, høres det ut som at de har hatt like stor påvirkning på Twisted Sister. Jo, eller? på live-tekket. Twisted Sister er veldig fascinert over frontmanshipet til Dickinson, for eksempel. Det har jeg hørt direkte fra deres munn, at fy faen, De er bra, liksom. De er jævlig bra live. Så Twister da, bare positive ting å si om Maiden i live-sammenhengen. Okay. Ja. Jeg ser jo det, for at stilen til Dee Snider og Bruce Dickinson er jo mye mer lik enn stilen til Rob Halford og Dee Snider. Helt korrekt observert. Det er jo som springer rundt og... Ja, ja. Begge er jo atleter. Begge de to er jo atleter. Ja. Rob Halford har liksom en annen type scenetekker enn de to. Men det er sant. Han er litt mer sånn godly, og det kan han tillate seg. Litt sånn metal godly. Ja, men det kan han tillate seg, for han er sånn. Han er jo det. Så det funker jo utrolig bra for han, altså. Absolutt. Så, nei, jeg har jo hørt... Dee Snider, sin egen scenepersona, og har sett det mange ganger, liksom, og han refererer jo til Maiden av og til, live. Spesielt i de siste, på soloshowene, så
For eksempel på I Wanna Rock sånn, så la de det kun gå bass og trommer, og da går bassen altså når de snart skal liksom hause opp publikum og si I Wanna Rock, sant? Og da sier de snart Come on, let's go Iron Maiden style! Liksom. All feet on the monitors, liksom, og så da han galopper bassen, sant? Så I Wanna Rock, rock! Sant? Och då ser han Iron Maiden style. Det är tufft. Ja, det är ju inte till att ta fel av. Nej. För att säga det sån. Så det är väldigt kul att observera liksom den här gensidiga respekten. Ja. Så ingen sån krånglig historia där bland de vännerna som du vet om. Nej. Men det se och hör journalisten vi har här är det någon som är utsatt av någon skandal som man helst vill trycka men kan vill inte läsa det. Nej. Jag själv plockade upp på legekontoret eller ja, hos bestemor. men det er en Dee Snider-Iron Maiden-connection som har gått litt for mye i glemmeboken, synes jeg. Og det, han spilte jo inn en plate i 1988 med Clive Burr, med danset Desperado. Jeg husker det. Ja. Hva er Desperado, ja? Han heter Blooded But Unbowed. Riktig. Ja, og han kom ut senere i 2006 som under titelen Ace. Og der spiller jo Clive Burr trommer, da. Ja. Yes, de, det. Og de gjorde også noen gigger sammen. Men det der var et prosjekt som ble liksom nedgravd. Jeg tror han hadde egentlig kontrakt med Elektra Records. Og så plutselig fant de ut at de skulle kjøre ut allikevel. Og dette var jo selvfølgelig etter han sluttet i Maiden. Ja, 1988. Nej, 1998, sorry. Ja, men då var det ju många år. Det är ju bra tips. Det är bra tips. Ja. Får du en god blandning av Twisted Sister och Maiden på samma album. Ja. Det är en plate som ja, du må jo på eBay eller Discogs for å få fatt i den. Den är inte svindyr. Så den finns kun på CD då ändå, men det är helt säkert en land som finner ut att du ska trycka på vinyl. Hoppa i. Sån har du. Allt annat. Helst i begränsat upplag. Ja. Och så ska jag ha testpassen också i tillägg. Du som samlar på vinyl och sånt. Vad är den mest sjeldne Priest-platen och vad är den mest sjeldne Maiden-platen? Som du vet om på stående fot. Jag har Sonos tape signerat och det gör nog. Och så har jag Priest, där har jag har United singel med Jalla Sheldon cover och så har jag Unleashed in the East japansk med extra bonus 7-tom CP. Den är lite vanskelig att få fatt i. Men sån extremt kär. Jag har ju liksom jag har väl kanske runt en 40 Priest-plater och 30 Maiden-plater och sånt. Ja. Så men såna jag har inte gått så djupt som testpressingar och Zimbabwe-tryckningar på det då. Men jag har köpt enkelt japanska ting och cover som har många. För ofta är det jävla många tuffa bildcover på sängar för exempel som du inte ser alls. Ja. Bilder som du inte har sett alls. Gärna med för exempel från Holland eller Portugal, ofta helt speciella cover. Och Japan får du alltid med textark och obi-strip och gärna extra bilder. Och japanska tryckningar är ju alltid top-notch. Ja, och detta är ju officiella utgivelser. Ja. Men jag vet denna med syvtoms singel med Lichten East i Japan, den vet jag är lite vanskelig. Men vad snackar vi liksom om i kronor för liksom de tingene där som är som dyra? Sonos tapes är ju dyra, det är ju 10 lappar. Ja. Och så är det... Ja, då snackar vi lakan. Ja. 10 000 kronor! Och så... Ja, den Priest japanska... Jag vet inte, fan, det är kanske 1 000 lapp, 1 200, något sånt. Ja. Runt där. Mm. Ja. Vad säger du, Tarja? Ska vi... Vi har nog hört mycket moro så långt. Det har vi. Er det noe mer vi ønsker å dra ut av Tore mens vi har han her? Det kan nevnes sånn også på slutten. Etter Lemmy døde så var jo Dave Murray med og spilte Ace of Spades live med Alice Cooper. Nyttårsaften 2015. Ja. Det var en sånn fundraising-greie, så det var
Så då var det lite sån stora namn där. Ja. Var han var det i världen? Det var på ett hotell bort i USA, kanske jag kan inte huska byen. Las Vegas kanske. Nej, det faktiskt fan med på om det kunde ha varit på Hawaii. Hotellet heter Maui. M-A-U-I. Ja, det kan være ja, Hawaii. Ja, ja. Ja, så som Hawaii. Og der fikser de Murray, Ace of Space og det suset av soloen. Og, ja, ja spilt med respekt. Ja, ja, ja. Mm. Ja. Det går han inn og ser på den her berømmelige YouTuben. Ja, ja, ja. Altså, vi jo sånn, vi jo sånn, og kanskje spesielt du, Tore, jo litt sånn at alt var mye bedre i gamle dager. Men vi hadde jo ikke YouTube i gamle dager, så det var mye Nei, greier vi ikke fikk sett. Men vi hadde OK-rang. Ja, OK-rang. Og VHS. Dyre import-VHS-er. Vi koste oss mye med VHS i gamle dager. Ja da. Men jeg tror jeg så old school at han har en sånn gammel, hva det heter, sånn ISDN-linje. Sånn at YouTuben får litt sånn litt hakket, litt sånn skikkelig hakket oldschool YouTube ja, da, ja da men altså apropos live Tore så har du jo sikkert sett begge band en hel rekke ganger Priest and Maiden, hva har gitt beste live opplevelsen av de to? Jeg har vel sett de helt nøyaktig, husker jeg ikke men det en mellom 6 og 8 ganger hver av de ja. Live på de inn- og utland ja. Går utifra ja. Så faktisk Priest på New Jersey på det der hva heter det der senteret nei, ikke Prudence Center men noe lignende ja. Og da la jeg ut husker jeg la ut på på Facebook at det var på Priest der borte Prudential Center, tror jeg det ja, ja. Parental Guidance Center og da så ringte JJ French meg for are you a New York man? Did you see Maiden? Priest? I fucking love Priest how are they? Han var veldig, veldig entusiastisk ja, ja, ja. Det var en veldig god konsert, og så har jeg jo sett begge band i Spektrum et par ganger. Jeg har sett begge band på Rockfest Barcelona. Ja, selvfølgelig, Maiden var her på Koengen. Yes. Ja. Og Priest i Bergenshallen. Mm. Ja, ja, der var vi. Ja, jeg husker jeg satt og vaksinerte meg i Bergenshallen, så tenkte jeg, faen, hvor mye gøyere når Priest og The Stooges spilte her. Måtte det kru, liksom. Det tenkte faktisk ikke jeg på i det hele tatt. Det var jo der jeg traff Rob Halford. Tenkte du ikke på One Shot of Glory, som du snakket om at det var... Nei, jeg vet ikke hva. Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg var så fokusert på One Shot of Glory. Jeg trodde du hadde gjort den klar på headsetet, så du skulle spille den, mens du fikk... Jeg må ha en tredje dose, så skal jeg gjøre alt dette riktig. Nei, jeg veldig glad i begge de bandene, absolutt, og jeg har lyst til å se de igjen flere ganger. Ja, så de lever veldig bra begge to, altså. Ja, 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 det liksom, snakker om old school, hvor mange er det igjen av de skikkelig gamle old school bandene, liksom? Det er Priest og Maiden vi kan stole på der nå, liksom. Sexen. Ja, selvfølgelig, de jo der. Scorpions. Ja. Scorpions kan vi ikke stole på lenger, dessverre. De har jo fått Mickey D med seg på trommer fra motoren. Jo da, men... De kan stole på trommisen, men det er liksom det eneste som holder... Ikke som Klaus Meiner, kanskje. Nei, men det er det eneste som holder bandet sammen, det er Mickey D, det. Så han, men det føler det litt sånn kunstig, hva det heter? Kunstig åndedrett. Åndedrett, ja. De ligger kuvøse. Ja, ja, det er faktisk litt sånn... Ja, altså, Klaus Meiner, han har nok i kuvøse mellom... låtene omtrent det er gale altså men ok imellom vers og refrenge men skal vi prøve å komme til en konklusjon her da Tore utenfor Priest og Maiden hvem er det som har da beste relasjoner og har mest nærest forhold mener du til motredde for så vidt Twisted Sister hvis ikke det forkludrer poenggivningen nei det gjør ikke det altså for det heller litt mot Priest der også, synes jeg, altså. Jeg vet ikke, altså, Maiden, de har jo vært jævlig stor som band, kommersielt svære, og de selger jo mer billetter enn Priest, liksom. Og plater og merch og alt. Det er jo et
større band sånn sett, så kanskje de liksom litt mer distansert. For Twisted, Motorhead og Priest, de var vel kanskje litt sånn der i... Ja, litt sånn i samme... Ja, i samme størrelse ja. Der. Det var ikke sånn stadionband, sånn som nei. Maiden har blitt etter hvert. Nei, ja. Mm. Det er arena-band, sånn. Ja, ja. Ja. Men også tenker jeg jo at... En annen ting som de har til felles, og nå kjenner jeg ikke så godt Dick Snyder som jeg, men i alle fall spesielt Lemmy og Balfour, det at de snakker veldig mye om the rock and roll community og, ja. Og the metal community, og at sånn, dette er en gjeng, denne gjengen her er vi alle en del av, og ja, sånn der. Absolutt. Og de tar på seg på en måte en rolle som talspersoner, sant? Og, ja, og litt som fanebærer for sjanger. Ja, de ambassadører. Ja. For, ja. De ambassadører for noe større enn sitt eget band. Helt korrekt, helt korrekt. Ja. Ja, det er ikke, Maiden ikke så god på det. Nei. Der er de nok litt mer bare opptatt av seg selv, på en måte. Ja. Som er noen ærlig sak. Men, ja, det er ærlig sak, det lover det. Lover, det altså. Ja. Nei, men det er et veldig godt poeng, Tarjei. Så der går det ett poeng fra fagdommer Tore Brasseth til Judas Priest. Et rock'n'roll-poeng. Et rock'n'roll-poeng til Judas Priest. Det kan vi like. Ja, det liker han. I wanna go hot rockin'! Stand up for Dick Snyder! Ja. Ja, men da sier vi takk for oss, tror jeg, ja. On that high note. Ja, tusen hjertelig takk for du tok turen, Tore. My pleasure. Yes. Takk til deg, Bård, for episoden. Jo, og takk til deg, Tarjei. Og takk til alle de som hørte på. Ja. Og så var det alt at det er SoMe. Ja, og så er det... Check it out. Vi er på TikTok, Instagram og Facebook. Og vi heter Priest vs. Maiden overalt. Vi har ikke en postboks. Det måtte vi ha hatt før du skulle skrive inn og klagd. Ja, det er tøft. Postboks er tøft. Ja. Kanskje vi skal få oss en postboks? 50-20 Bergen. Vi har e-post. Ja. Men e-post er jo litt gammeldags nå. Ja, det er kanskje det. Priest vs. Maiden at gmail.com. Det var flott. Vi sier det for oss. Rock and roll. All right. All right. All right. All right.